flere boligsalg. Rap? Er du god til å rappe? Jeg skal bli byggmester. I dag skal jeg jobbe i markedsavdelingen her hos Blokk Vatne. Hva skjer der da? Jeg er litt usikker. Er det ikke sånn der markedsting? Skal du møte noen? Bjørnar, var det gøy? Bjørnar? Ja! Nei? Hallo, Jarl! Hei! Hei! Så bra til. Hva er greia med de nye briller da? Tror du hadde operert eller slapp å bruke dem? Ja, men samtidig så savnet jeg litt den feelingen har vi på. Jeg er enig i det. Hva er det egentlig en markedsavdeling driver med? Vi lager jo all mulig reklame. Kontakt med reklamebyrå, fotografer. Jeg forbinder jo ofte med mye markedsføring med mye pengebruk. Vi bruker det mest mulig fornuftige. Da er det mye analyser og greier som skal på plass før vi liksom setter i gang og begynner. Men hvor er dere for best eksponering? Får jo veldig mye eksponering rundt omkring i ulike medier, men da sponsorer jo kombinert lærlingen da. Ja. Så det gjelder det viktig at du har på lua på riktig måte. Så når jeg går med litt på tvers, så da blir du gretten. Jeg blir sinna. Når jeg kom inn her, Bjørnar, så jeg disse. Hvilken er det som har solgt best da? Flytte ut av byen. Her plukker vi litt borti at folk liksom får lyst til å flytte ut av byen da. Og lage boligdrømmer. Ja. Vi lager jo ikke boligdrømmer, vi oppfyller jo boligdrømmer. Gjør vi ikke det? Det er helt sant. Når du er her likevel da, så kanskje du kan bidra litt med noen nye, freshe tanker for oss. Ja. Vi går litt i de samme greiene, så og da tenker jeg at vi må starte med litt analyse. Sett deg ned her, du, skal jeg vise deg hvor du kan slå på. Eller tatt tidsserieanalyse, det er veldig enkelt. Det er bare å klikke i vei, liksom. Se her. Hvordan er dere på en måte forholder dere til målgruppen med litt unge, freshe menn og sånn? Vi treffer liksom best på 34-35 pluss og oppover. Men vet du hva, Bjørnar? Tror jeg bare skal smekke sammen en presentasjon, så skal jeg vise det til deg etterpå. Skal du ha med deg analysene? Og jeg har det i huet. Har du et møterom jeg kan sitte og drolle litt i? Ta det ved siden her, for eksempel. Har du noen kaffe, eller? Kaffe må vi alltid ha. Det ser litt tynn ut. Sølevann. De bruker så mye penger på markedsføring at de har ikke råd til kaffe i vannet. Vi jobber i stedet for. Vi har dårlig tid. Her, vet du. Nei, vi må stashe opp et rom her litt. Opps. Goodiebags, merch. Ja, driver. Den skal vi ha. Nei, for det er veldig likt. Det du gjorde sist du hadde det møteromsgreiene da, med ballonger og blå opp og sånt. Det gikk ikke ganske fint da. Det eneste jeg har fått notert på blokka mi her er jo egentlig idiot. Jeg vet ikke om det er greit å si det sånn høyt, men... YouTube er lik fete premier, er lik ungt publikum som er lik flere boligsalg. Men den presentasjonen da? Ja, den er i huet altså. Jeg tror jeg har en liten twist der som jeg kan legge inn. Hvor er det man treffer ungdommen nå til dags? YouTube, ja. Lager litt sånn rap og sånn. Rap? Ja. Er du god til å rappe? Jeg bare smeller sammen nå, er det ikke det? Jeg har en kompis som sikkert kan lage en beat. Kjenner du flere som lager beats, eller? Kygo. Nei, jeg ringer han. Halla. Hvis du bare kunne smelle sammen en beat, så... Takk, herre. Beat i boks. Da er det egentlig bare å begynne å lage... Lyrics. Jeg driver. Sånn. Nå har den biten kommet. Hvis dere bare kunne vente utenfor, så kunne jeg fått inn... Ja. Null stress. Lykke til, da. Rettetetetet. Reaper on the beat. Fordi jeg skal bli byggmester. Bolig-bolig-bolig-drømmer. Begynner å sitte nå, altså. Lyrics i boks. Biten er klar. Bli med. Hva skal du nå? Musikkvideo. Kult! Ja. Tror vi bare setter i gang med møtet og viser dem prosjektet. Kom inn. Dette blir fint, vet du. Agenda for i dag er analyse, litt grafer, noen endringer som må til, når vi målene, distribusjonsstrategi og annet. Ja, her ser dere litt ferske tall som jeg har tatt ut, litt dollarsedler. Det er jo, målet vårt er jo å få det her til å øke, da. Noen spørsmål? Nei, da går vi videre. Hvorfor har du så mye dollar her sånn? Vi er liksom i Norge da. For å treffe det yngre publikum så er det litt dollar. Det er litt fett. 300 000 dollar. Ja. Det høres så mye rimelig ut det. Ja, det gjør det faktisk. Er det noen andre enn Bjørnar som har innspill? Det ser veldig bra ut. Når vi målene? Ja, vi er klarere. Ja. Hvordan tror dere vi skal treffe yngre målgruppe i dag? Kan vi gjøre som filmtriks da? Ja, da kan vi gjøre filmtriks. Ja, vi var inne på dollar i sted. Nå er vi på euroen. Vi må tenke internasjonalt. Da tror jeg vi bare snurrer film. Vil du senke lyset litt?
bare lener deg tilbake. Her har dere Riber on the beat. Jarl Riber og BW bygger hus, får ting til å skje. Vi oppfyller boligdrømmer, boligdrømmer, boligdrømmer. Har ikke tid til premierefester. Vil heller være byggmester. Putte kronen på reiseverket, på lag med blokkvapnet, sammen er vi sterke. YouTube, Insta, Face og Snap. Putt en hashtag i lufta. Rett etter det. Tei, tei. Riber on the beat. Ja, Riber og BW. Ja. Jeg er imponert, ass. Jeg er imponert. Takk, takk, takk. Vi kan jo selvfølgelig lage en versjon til hver aldersklasse oppover. Klassisk opera etterhvert. Jeg er jo en jævel på piano, ass. Da er egentlig møtet ferdig, og dere kan egentlig bare ta dagen av. Skal jeg ha den? Ta den bak frem, da. Det er sånn ungdommen gjør det i dag. Hvordan var det å ha hjelp på besøk i dag? Du, det var kjempemorsomt. Hva er hans sterke sider som markedsfører, føler du? Ja, han er flink til å fremheve brandet, egentlig, altså. Er det noen negative sider du ser på han? Nei, den der rappegreia, den er jeg usikker på om vinner de helt store hordene med tilskuere. Men det var gøy, ja. Jarl får terningkast 5. Hvordan er det å jobbe i markedsavdelingen, Jarl? Nei, jeg synes det er egentlig ganske fett, da. Bruke litt spenn og finne på masse fete ting og... Følte du at du ble tatt på alvor i dag? Ja, det var kanskje litt sånn uvant for dem å få inn så fresh blood, men for min del så vil jeg gi deg en terningkast 5. Ja, ikke dra helt ennå. Abonner på kanalen og se flere yrker jeg har testet her hos Plakatene.